President, jeg synes det er ganske fantastisk å høre representanten Anundsen snakke om overvåkning, når det samme partiet Frp i sine merknader sier at i stedet for datalagringsdirektivet, så må vi i større grad ta i bruk romavlytting og telefonavlytting. Altså lagre både innhold i samtalene, hvem du samtaler med, og så videre, og så videre. Så jeg synes det er store ord for Frp dessverre faller på sin egen urimelighet. Dette henger ikke på greip. Etter 4 år som leder av justiskomiteen så lærte jeg en ting, og det er at en hovedårsak til at politiet klarer å oppklare så mye kriminalitet, er at de kriminelle gjør feil. De gjør mange feil, og det er veldig mye kriminalitet som blir foretatt i affekt, og mye av dette vil datalagringsdirektivet kunne bidra til å oppklare. Men det jeg egentlig ville si litt om, det er noe som få har snakket om, og representanten Pollestad fra Senterpartiet mente i stad at det var Arbeiderpartiet som hadde forhandlet veldig godt. Og det skjønner jeg hvis han, som mange andre, ikke har lest den avtalen som er inngått. Fordi det eneste som framstilles der av motstanderne av datalagringsdirektivet er jo at Høyre har fått gjennomslag for en ting, nemlig 6 måneders lagringstid. Ja, hadde det vært så lite, så hadde ikke heller kommet til å stemt for datalagringsdirektivet. Men vi har fått gjennomslag for en rekke punkt. I Stortinget i 2009 så behandlet denne sal et omfattende personvernforslag fra Høyre. Ingen av punktene ble vedtatt, alle ble nedstemt av de rødgrønne. Nå får vi gjennomslag for en lang rekke punkt, blant annet loggføring av data. Vi får tilgang til å hente ut opplysninger om hvem som har vært inne og sett på våre data, for eksempel i NAV, for eksempel i pasientregisterloven, for eksempel i mange andre lovverk. Vi sier også at det skal gjennomføres en mye sterkere sikring av data med kryptering. Vi sier at det skal bli personvernombud, eller personvernombud i ulike statlige etater, sånn at den får mye mindre sjanse for at kongefamiliens kontoopplysninger eller andres opplysninger skal lekke ut til via utro tjenere. Det blir i hele tatt en mye sterkere gjennomgang av hele fundamentet for lagring og sikring av data, og det tror jeg mange vil være glad for. I trygdeloven så må vi for eksempel stramme inn at det kun er ved trygdemisbruk hos behandlende personell og sørge for at journaler utelukkende behandles i Arbeids- og velferdsetatens særskilte kontrollenheter. Det siste punktet som Frp burde være glad for, at vi nå får slutt på at bompasseringer skal kunne brukes av ligningsmyndigheter. Dette har Høyre og Frp kjempet mot mange år, nå får vi gjennomslag for det.